er på American Society of Hematology, verdens største kongress innenfor hematologi. Og akkurat nå så er vi på en stor utstillingshall hvor alle verdens store legemiddelfirmaer er representert. Her ser vi Merck, Pfizer, vi ser GSK, Gilead og bak oss Novartis standen også. Ganske imponerende. Og vi står sammen med Gry Lønne Eriksson, som du er medisinsk rådgiver i Novartis. Og så har vi Key Account Manager Christina Martini Bråten. Jeg må jo først spørre deg, Gry, hvorfor er dere fra Norge her? Det er en ypperlig plattform for oss å møte våre globale kolleger, internasjonale kolleger, men også for våre norske leger å introduseres til det globale teamet, eller også kunne møte andre internasjonale eksperter hvor vi kan sette dem ved samme bord. Mm. Og Christina Martini Bråten, hvilke konkrete ting er det du er ute etter her når du er på denne kongressen? Jo, det er jo som Gry sier, det er flere ting, men blant annet for meg så er det veldig interessant å ikke bare treffe norske leger og få med meg litt av det vitenskapelige som blir presentert, men også treffe kolleger fra andre land i Novartis, som kanskje har kommet lengre i prosessen med et produkt som vi allerede jobber med, eller som skal markedsføres etter hvert, og få litt erfaringer og utveksle deres både opp- og nedtur, da, for å si det sånn. Så det er jo veldig mange ting å gjøre her, rett og slett. Både for meg sånn i min daglige jobb, men også sånn for Novartis. Da. Ja. Ja. Novartis, dere har jo veldig mange studier som presenteres. Hvor mange av disse har forankring i Norge, som da har norske leger og norske pasienter som er med i studiene? Exakt hvor mange studier, det kan jeg ikke svare på, men vi har, altså her presenterer vi jo studier på KML og på Graft versus Host Disease, og der har vi norske leger med i de studiene som presenteres. Mm. Og hvor viktig er det å få disse studiene også til Norge? Det er klart det er kjempeviktig. Legene får erfaring med legemidlene, og får i tillegg til det her den internasjonale nettverkingen kommer jo litt gratis når man er med i disse studiene. Hvor viktig mener du det er å ha disse internasjonale sentrale studiene også i Norge? Min erfaring er i hvert fall at klinikerne synes det er veldig viktig, fordi vi gjør forskjellige ting fra land til land. Hva som er standardbehandling og hva man bytter til når man ikke har effekt lenger og så videre. Og da er det lettere å sammenligne med i hvert fall i Norden for eksempel, da. Så det å ha norske senter med, det opplever jeg som kjempeviktig. Mm. Ja.